Skal du hjelpe deg, eller? Går ikke. Jeg bygger magerakett. Du kommer nok til å måne det der. Det er klin kokosmulig. Ingenting er klin kokosmulig før du har prøvd. Vi er enige med Vilde. Ingenting er klin kokosumulig før du har prøvd. Hilsen Telia, Norges største utfordrer. Og du, med Telia Box har du tilgang til hele Netflix-universet. Se blant annet den nye familiefilmen Månereisen.